Nei, halla! Roar her. Det er ingen hemmelighet at kompakte høyttalere, som det du ser bak meg her, er noe av det mest populære vi har å tilby. Men hva er en kompakt høyttaler? Mange kjenner dem som bokhyllehøyttalere eller stativhøyttalere. Og kort forklart så er en kompakt høyttaler en mindre høyttaler som er lettere å plassere, og som også gjør det vesentlig mye enklere å skjule i en moderne stue. Men alt dette kommer jo med en bakdel, men den skal vi gå litt nærmere på om litt. La oss se litt nærmere på fordelen med kompakte høyttalere. Først og fremst så er de jo mindre, så de er mer plasseringsvennlige, og da gjør det enklere å plassere dem for eksempel på siden av en TV oppå et møbel, eller til og med inni et møbel og skjule bak noen stoffdører. Den kan plasseres nærmere en bakvegg uten at lyden blir for grøtet eller rumlet, noe jeg ofte opplever et problem på gulvstående høyttalere. Men jeg personlig liker egentlig lyden av kompakte små høyttalere som er nære bakveggen for å hjelpe til med å gi litt mer bass. Det finnes til og med høyttalere som Dali Oberon Onewall som er laget for å henges på veggen uten at det skal bli noe som helst utfordringer med bassreflexporten, fordi det er et lukket kabinett. Kompakte høyttalere er ofte mer økonomisk enn den gulvstående høyttalere. Det finnes helt klart unntak fra regelen her også, men jevnt over så er det litt rimeligere for kompakte høyttalere enn det er for gulvstående. Men som jeg så vidt nevnt, så er det noen ulemper med kompakte høyttalere også. Og en av de mest åpenbare utfordringene er rent lydtrykk og bassgjengivelse fra en kompakt høyttaler. Gi meg et lite sekund, så skal jeg hente noen høyttalere her. Altså, som du ser, ikke bare har den gulvstående høyttaleren plass til et større element, men det er også plass til to. Og ikke bare det, men volumet på mengden luft som flyttes inn i kabinettet er betraktelig mye større her enn hva det er her. Så det her låter større. Så enkelt er det. Og selvfølgelig, du kan koble på en subwoofer på det kompakte anlegget. Det vil absolutt hjelpe å løfte opp basstrykket. Men igjen, det er en ekstra boks, og den tar litt plass. En siste ting som ikke så mange vet, er at kompakte høyttalere som det her, de trenger ofte en kraftigere forsterker for å låte optimalt, sammenlignet med hva en gulvstående ville ha gjort. Og igjen, det er på grunn av at de er mindre, så de får ikke så mye hjelp av det rent fysiske til å formidle bass. Og alle andre godsaker. Men skal vi ta nærmere titt på tre gode alternativer i tre litt forskjellige prisklasser? Pst, Dali Menuhet SE, min favoritt kompakte høyttaler. Hi-Fi-klubben ønsker at alle skal ha mulighet til god lyd, uansett budsjett, og med et par... Argon Audio Alto 5 MK2. Får du akkurat det. Dette er et par budsjettvennlige høyttalere fra danske Argon Audio. De kommer med et veldig stilrent design, og de egner seg godt som små skjulte fronthøyttalere, eller som diskret bakhøyttalere i et hjemmekinoopplegg. I et hjemmekinosystem. Nailed it. Dette er en toveis høyttaler, det vil si at du har en diskant som spiller de lyse og detaljerte tonene i musikken, og så har du et femtommers element som formidler bass og mellomtone. Og for så vidt, på baksiden her så finner du en bassport som hjelper til å formidle de aller, aller dypeste frekvensene. Og så under der så finner du noen terminaler som er der du må koble kablene imellom høyttaleren og forsterkeren. Nice. Et annet godt alternativ, Dali Oberon 3. De er litt større enn Argon Audio sine, men det er fortsatt ganske så langt unna en gulvstående høyttaler. Men her har du fordelene med et litt større kabinett som hjelper å formidle de her dype frekvensene. Og ikke bare det, større kabinett, større element. Og med et 7-tommers bass- og mellomtone-element som det her, så hjelper ikke det bare på mengden luft du får til å flytte, men også hvor høyt du kan spille. På baksida av dette høyttaler-elementet er det en magnet, og Dali bruker noe som heter Soft Magnetic Compound, også kjent som SMC, som en del av denne magneten. Og det bidrar med å senke forvrengninger, som gjør at musikken låter enda renere og bedre. Nesten alle Dali-høyttalere bruker dette ikoniske papp- og trefibermembranet. Det gjør at elementet er lett å sette i bevegelse for forsterkeren, men det er også trefibre som hjelper til å avstive, slik at du får en presis respons fra det. Og dette er en teknologi som du finner hele veien fra headsetet deres Dali IO6, og hele veien opp til drømmehøyttaleren min, Dali Core. Videre ned i kaninhølet av flotte, kompakte høyttalere, har vi Bowers & Wilkins 707 S3. Sammenlignet med Dali sin litt mer rocka og livlig klang, så har Bowers & Wilkins en litt mer lys og detaljert klang, ofte assosiert litt med når artisten er i studio. Dette er i hvert fall min subjektive oppfatning av lyden.
Her er det mulig at du og dine ører har en helt annen oppfatning enn hva jeg har. Så derfor anbefaler jeg at du stikker innom til en av dine nærmeste Haifi-klubbenbutikker og lytter selv, slik at du velger hva som er rett for dine ører. Bowers & Wilkins 707 S3 bruker den godt kjente karbondiskanten, som er en forenkling av den ikoniske diamantdiskanten som du finner i toppmodellene deres. Og denne karbondiskanten den flytter forvrengningen langt utenfor det hørbare området for oss mennesker, og det sørger for at du får en krystallklar lyd som bringer fram virkelig den minste detaljen i musikken. Tidligere så har Bowers & Wilkins vært veldig kjent for sine gule bass- og mellomtonelementer. Den er nå videreutviklet med noe som heter Continuum. Dette bringer enda mindre egen karakter fra overflata på elementet. Og spør du meg, ser det jævla snasent ut da. Uansett hva som frister av de her høytalerne, eller noen av mange andre vi har i sortimentet, så trenger du en forsterker. Og et sikkerstikk her kan være en Bluesound PowerNode N330. Eller om du ønsker enda mer krefter, selvfølgelig Hegel H190. Så da står det igjen bare at du stikker innom din nærmeste Haifi-klubben-butikk, så får du opplevd alle de her høytalerne og lyttet til favorittmusikken din. Jeg fikser kaffe. Vi snakkes!